Og vi har samarbeidet nå med NSO om en rapport som vi lanserer i dag, som handler om sosiale forskjeller i utdanningssystemet vårt. Lik rett til utdanning har vært et viktig prinsipp i norsk skole- og utdanningspolitikk. Det betyr ikke at alle skal ha mest mulig utdanning, men det betyr at den utdanningen vi har skal være mest mulig rettferdig fordelt. Og det skal ikke være foreldres lommebok som bestemmer hvilke valg vi får. Derfor så har vi jo et overveiende offentlig utdanningssystem, gratis fra første klasse til doktorgrad, ikke barnehage. Den diskusjonen tar vi en annen dag. Men til tross for enorm økning i deltakelsen og mange utjevnende tiltak, som Lånekassen for eksempel, så har vi fortsatt sosiale forskjeller i utdanning. Sosiale forskjeller i trivsel i skolen, i ungdomsskoleresultater, i frafall fra videregående og i søknader til høyere utdanning og annen utdanning. I et ferskt notat så har vi nå studert hvordan det går med rekruttering til ulike typer utdanning og hva som påvirker dette. Og så, som om ikke det var vanskelig nok, så kommer det en ny utfordring, nemlig at nå skal vi lære hele livet, og vi skal lære stadig mer. Kunnskap blir stadig fortere utdatert, og ny teknologi og nye bærekraftige forretningsmodeller gjør at vi må lære nye ting. Det holder ikke med utdanning én gang, og så ferdig med det. Og her er det jo også sånn i dag at de som har mest, også får mest. Utdanningsinstitusjonene oppfordres nå til å utvikle skreddersydde opplegg og ta betalt for dem. Og hva gjør det, spør vi, med gratisprinsippet i høyere utdanning? Til å opplyse og utdype om alt dette så har vi fått to knakende gode panel, så vi skal rekke over mange kloke hoder på en time fremover nå. Aller først så vil jeg ønske velkommen til dagens eksperter, og det er Julie Lødrup, som er førstesekretær i LO, Rune Fosshaug, avdelingsdirektør i NHO, Ingvild Reimert, forsker på NIFU, og Aksel Fjeldavli, som er rådgiver i Tankesmien Agenda. Hjertelig velkommen. Ja, jeg tenkte vi skulle begynne med grunnutdanningen. Alt det som skjer før vi forhåpentlig kommer ut i arbeidslivet. Aksel, du har skrevet notat om hvordan utdanning fordeler seg i befolkningen. Kan alle velge hva de vil bli i Norge? Altså, vi har jo ganske få formelle begrensninger i det norske utdanningssystemet, så det er jo lett å si at alle kan bli det de har lyst til. Men det jeg har gjort i notatet er jo nettopp, som du sier, å se på fordelingen av disse valgene, og det er jo veldig skjevt. Det er tydelig sånn at den utdanningen som foreldre har går i arv i hvordan valg barn tar. Det er i større grad sånn de som kommer fra økonomisk bedre stilte familier, de som kommer fra familier med akademikere som tar høyere utdanning, og også gjennom akademiske studier så faller de fra fortere, de som har foreldre med kort utdanning. Altså, det er noe sånt som halvparten av de som har foreldre med grunnskole som ikke har fullført en bachelorgrad etter 8 år. Så når det er sånne tydelige skiller i utdanningssystemet, så mener jeg det er grunn til å diskutere om vi egentlig har like muligheter til utdanning. Ingvild, du er utdanningsforsker. Hva vet vi egentlig om hvorfor forskjellene oppstår? Ja, det er jo mye av det vi ser i utdanningssystemet som er skissert her, med store sosiale forskjeller. Men jeg vil vel si at selv om det er økonomiske barrierer i utdanningsløpet, så er det jo ikke først og fremst lommeboka til foreldrene som forklarer skjevhetene, men antall bøker de har i bokhylla, altså deres foreldrenes utdanningsbakgrunn, kulturell kapital. Og det som forskningen prøver å forklare det for, det er jo to effekter da. For det første så er det sånn at akademikerunger, får bedre karakterer på skolen. De gjør det bedre. Men så ser vi også at de tar andre veivalg. Altså hvis du tar den samme gruppe elever som har den samme type karakteren, altså la oss ta standpunktkarakter 4, så ser vi det at sannsynligheten for å velge studiespesialisering er veldig forskjellig, avhengig av foreldrenes utdanningsbakgrunn. Hvis du kommer da fra foreldre uten høyere utdanning utover Oslo, så er da 36% av den gruppa med standpunktkarakter 4 tar studiespesialisering. Mens hvis foreldrene dine har høyere utdanning og bor på Oslo Vest,
dette, det gjelder 89% av den gruppa. Så vi ser også at selv om man har de samme karakterene, så velger man ulikt da. Og det handler mye om kulturell kapital, og vi vet veldig mye om hva som kan gjøre utdanningssystemet verre. Jeg kan gå inn på det etterpå. Men jeg tror også vi skal ha litt begrensede ambisjoner om hvor mye utdanningssystemet også kan utjevne sosiale forskjeller. Da. Og at hvis overordnet mål er å utjevne forskjeller i samfunnet, så bør man kanskje heller se på arbeidslivet. Og se på å gjøre statusen til de ulike yrkene bedre. At det skal være ikke så stor inntektsforskjell, men det å være lege eller helsefagarbeider. Da. Du skriver, Aksel, om sosiale barrierer for å begynne å studere. Er det det samme som Ingvild snakker om? Altså, i hvert fall hvis man på en måte skiller ut de tingene som er problematiske i et sånn like muligheter til utdanningsperspektiv, så tenker jeg det er en måte å snakke om det på, i hvert fall at det finnes noen barrierer som ikke bare handler om økonomi, men det kan for eksempel handle om status, som du snakker om, at hvis man kommer fra en familie eller en omgangskrets som har mange med høy utdanning, så kan det være sånn at oi, skal du ta et fagbrev, skal du ikke ta deg en skikkelig utdanning? Nå karikerer jeg det, ikke sant? Eller motsatt da, at oi, skal du begynne å studere, skal du ikke ut i skikkelig jobb og gjøre et ærlig arbeid, liksom? Så dette er også en type sosiale barrierer da, som ligger i utdanningssystemet, og som jeg synes i hvert fall vi skal ha ambisjoner om å gjøre noe med, og så når man jo bare frem til et visst punkt da. Julie, hvis man da kommer på universitetet eller på høyskole uten at det var mange bøker i bokhylla hjemme, det er jo stadig flere som gjør det, så har det jo vært gjort en del opp igjennom årene for å møte disse studentene også på en bedre måte, med mer undervisning og mer oppfølging. Har man lyktes med det? Er det noe mer utjevnende ved selve institusjonene nå enn det var før? Altså, universitetene og høyskolen, og kanskje særlig de klassiske universitetene, er jo liksom øvre kulturelle middelklasses egne institusjoner, der det er veldig sånn øvre middelklasse kultur og normer som gjelder. Og det er nok mange, mange ting der som er fremmedgjørende. For eksempel at det aller første man må gjøre på en del studieprogrammer fremdeles, er å ta exfil. Antagelig det emnet i løpet av hele studietiden din, som virker mest fremmedgjørende, og som der er mest avgjørende at, hva skal jeg si, foreldrene dine har sagt om filosofi for at du skal lykkes. Og jeg tror jo også at nye trender, som at man skal stadig mer på engelsk, også kan virke fremmedgjørende. Hvis man ikke er veldig vant til å ha det i hverdagen, så er det en del sånne kulturelle barrierer. Jeg synes jo det er et paradoks som ikke taler til universitetenes beste, at Høgskolen Kristiania for eksempel, et sted hvor det koster penger å studere, der man burde tenke seg at der var det foreldrenes lommebok som avgjøres, som at det er omvendt. At det er et eksempel på en høyskole hvor det er mye, hva skal jeg si, jevnere bakgrunn blant studentene enn de som studerer på det gratis universitetet i Oslo. Så jeg tror absolutt at man kan gjøre noe mer der. Det er jo også sånn at for å starte på en høyere utdanning, ikke sant, da vet man at man må ta opp lån i mange år. Man, hva skal jeg si, du mister jo også inntekt, ikke sant? Det er en alternativ inntekt for å ha en heltidsjobb i stedet for å studere, så er det en ganske stor økonomisk risiko å studere selv om studiene er gratis. Og da må du ha en viss selvtillit for at dette kommer jeg til å lykkes med. Og hvis foreldrene dine er akademikere begge to, selvfølgelig kommer du til å lykkes med studiene. Og så få en jobb i andre enden, og betale det studielånet. Ikke sant? Det ser man jo ikke så på som en risiko engang. Hvis man er den første i familien sin som har høyere utdanning, så vil det skape mye større stress. Ikke sant? At man er mye mer redd for å ta opp lån hvis man har arbeiderklassebakgrunn, enn hvis man har middelklassebakgrunn. Så er det en del sånne ting som spiller inn. Men jeg vil gjerne også følge opp noe av det Ingvild sa, om disse ulike valgene man tar. Ikke sant? At det er ikke sånn at det er de flinkeste og smarteste som begynner på høyere utdanning. Det er de som har foreldre som har høyere utdanning, som begynner på høyere utdanning. Og sånn som man har lagt opp beste samfunnet i Norge de siste mange tiårene, er jo et slags meritokrati, da, for å bruke et vanskelig ord. Det med at det er, ikke sant, det er om du lykkes, om du er smart, om du tar mest mulig utdanning, som gjør om du lykkes i samfunnet. Så hvis du tjener veldig mye, så er det fortjent. Fordi at det var fordi at du var så innmari smart og tok en høyere utdanning og gjorde det så innmari bra. Og hvis du ikke lykkes så godt,
Hvis du ikke tar høyere utdanning, hvis du har en dårlig betalt jobb, så må du bare skylde deg selv. For at det var du som måtte feilet. Det gjør at dagens arbeiderklasse, da, de har en slags, de har moralsk tapt. Ikke sant? For 200 år i England, så var det ingen som kunne si at du er arbeiderklassen, for du er ikke smart nok, for at det var liksom, foreldrene, klassebakgrunnssystemene. Men nå kan man si nei, for du kunne jo begynne på universitetet. Det din slags du ikke gjorde det. Og jeg tror at den innstillingen er veldig, veldig farlig. Så er det noe med å slutte å se på liksom, høyere utdanning som det eneste målet også. Slutte å se på, ja, men da fortjener du høyere land. Så er det ene det Ingvild sier om at det viktigste vi kan gjøre for å bekjempe ulikhet er nok heller å minske lønnsforskjellene. Og at de som har tatt høyere utdanning må ikke være så selvfornøyd, fordi at det var ikke deres egne evner som egentlig fikset det der. Det var bakgrunnen deres, sånn som det har vært i hundrevis år. Det er en fin overgang til NHO, fordi man kan jo si, Rune, at det er jo ikke så viktig at alle har mest mulig utdanning. Det viktigste er at folk har jobb. Men er det jobb til de som ikke har utdanning, og hvilken type utdanning? Ja, det viser seg jo all mulig statistikk at man ikke holder med grunnskole i dag. For at de har gått fra grunnskole til videregående, øker jo sysselsettingsandelen betraktelig. Det ser man jo av OECD-statistikk. Men jeg synes nok kanskje det som er viktig her er jo for så vidt hvordan man definerer sosial mobilitet også, for det virker litt som måtte inngangen her er at du har fått økt sosial mobilitet hvis du har på en måte fått høyere utdanning. Jeg tror at det er viktig å se at det som er det viktige er at alle får utnyttet de evnene de har på best mulig måte. Og da kan det være, holdt på å si, også et type fagbrev eller fagskole som er vel så viktig, og at de kommer seg ut i jobb. Så jeg synes nok den biten er vel så viktig. Altså hvis du er et barn av håndverksforeldre og har tradisjon for det, og på en måte har blitt håndverker, så har du på en måte ikke nødvendigvis gjort en dårlig reise på den sosiale stigen. Hvis du er barn av, holdt på å si, to foreldre med doktorgrad og velger å bli rørlegger, så har du heller ikke gjort en nedadstigende reise på den sosiale mobilitetsstigen. Så jeg synes kanskje dette her er litt preget at det er skrevet for akademikere, om akademikere, og at det ikke er tar i betraktning at du kan ha håndverkere og folk med fagbrev som faktisk både tjener godt og gjør en veldig viktig jobb i samfunnet. Alle trenger ikke nødvendigvis ha høyere utdanning for å ha foretatt en reise på den sosiale rangstigen. Aksel, du skriver jo også om fagutdanning, for den er jo, rekrutteringen til fagutdanning er også skjev bare motsatt vei. Hvorfor tar ikke flere fagutdanning, som vi jo trenger veldig mye av, fra flere sosiale lag? Ja, jeg tenker det er jo mange av de samme mekanismene, og dette går jo, virker jo på tvers, ikke sant? Jeg tenker at utgangspunktet må være at folk, som du sier da, skal jobbe med det de har anlegg for og like har lyst til, og ikke det ting som blir definert av foreldrene sin, kalle klassebakgrunn eller inntekt eller utdanning, ikke sant? Vi trenger alle de flinke forskerne vi kan få, vi trenger alle de flinke snekkerne vi kan få, og det er ikke nødvendigvis de samme som de som hadde foreldre som var forskere og snekkere. Julie, hvorfor tror du at vi sliter med rekruttering? En ting er jo på en måte rekruttering til høyere utdanning, som dere begge har snakket om, men også rekrutteringen til yrkesfag, fagutdanning. Hvorfor er den så skjev, og hvorfor vil ikke flere ta den? Hva handler det om? Nei, det gjør det ikke. Jeg er egentlig ikke så opptatt av det begrepet sosial mobilitet. Jeg tenker at det er viktigst å bekjempe ulikhet, men hvis vi først skal bruke det begrepet, så er det jo der hvor det er minst sosial mobilitet i Norge, er jo folk med foreldre med høyere utdanning som tar fagbrev. Det er det jo ingen som gjør, altså ingen, nesten ingen. Og det har sikkert noe med det som Aksel snakker om, at det er et slags sett på som et slags fall i sosial status. Jeg er helt enig med Rune at det skal ikke være det, men jeg tror veldig mange ungdom ser på det som det likevel. Og det aller viktigste for folk i livet er å unngå fall i sosial status. Altså det er så ekstremt ødeleggende for ens eget selvbilde, så det kan man jobbe ekstremt hardt for å unngå da. Men grunnen til at folk ser på det som et fall som det ikke burde være, er jo den samme grunnen til at vi sliter med det generelt, nemlig at yrkesfag har en urimelig lav status i Norge. Og jeg tror at en av grunnene til det er det jeg snakket om i sted, med sånn meritokrati, der det er bare dine egne evner som skal bestemme om det går deg godt i samfunnet, og at vi har da definert det som at det er mest mulig utdanning. Og så er det selvfølgelig en del bransjer
yrkesfagsektoren i arbeidslivet, hvor man har hatt store problemer som sosial dumping, vedvarende lavt lønnsnivå. Det er jo ikke noe fristende for en ungdom i Oslo å starte på malerlinjen når man ser alle sosial dumpingen som foregår i byggebransjen i Oslo-området. Og nå finnes det jo ikke engang en malerlinje i Oslo. Nettopp fordi at ingen søkte på den, så det var ikke lenger noe grunnlag for å opprettholde den. Tenker jeg et utrolig stort nedlag. Så det er mange ting vi må gjøre for å rette opp i det, ikke sant? Alt fra bekjempe sosial dumping til å sørge for at yrkesfagene får høyere status generelt. Og et tiltak som LO og NHO samarbeider mye om for å få til, er jo å få flere faghøyskoler, altså høyere yrkesfaglig utdanning. Hvis du er 15 år og skal velge et utdanningsløp, så hvis du velger fagbrev i dag, så ser mange på det som da er det på det slutt. Ikke sant? Hvis du da tar lærlingtiden, og så er du ferdig, og ikke noe flere muligheter til å videreutvikle deg, ikke noe flere muligheter til å ta mer utdanning. Men hvis man har et godt utbygd system med faghøyskole, du vet at ok, jeg kan ta dette fagbrevet, jobbe noen år, og hvis jeg har lyst på mer utdanning, så finnes det et bra tilbud til meg der, der jeg kan spesialisere meg, der jeg kan utvikle meg, der jeg kan ta en skikkelig utdanning som er liksom tettere på arbeidslivet, så tror jeg det hadde også gjort det mer attraktivt for flere å begynne på fagbrev. For det er dette her med den der middelklassemåten å utdanne seg på, det er å være inne i et hus, et skole, universitet så lenge som mulig, utdanne så mye som mulig, og så går du til arbeidslivet. Men å ha en slags veksling om å lære på skole, universitet, høyskole og i arbeidslivet, tror jeg egentlig passer bedre for mange, men ikke minst folk fra arbeiderklassen. Aksel og Ingvild, egentlig. Det har blitt sagt at det er et paradoks i Norge at vi har ikke gratis barnehage, men gratis høyere utdanning. Og hvis det er sånn at høyere utdanning er for øvre middelklasse, så vil noen si at det burde de jo betale for selv. Og det har jo noen også sagt. Kommer vi til å få skolepenger på høyere utdanning i Norge? Og hva ville det gjort med rekrutteringen om vi hadde det? Aksel først. Jeg tenker jo at gratisprinsippet er et prinsipp som er bred enighet om i Norge, men likevel så er det jo en kontinuerlig dragkamp om universelle velferdsordninger. Sånn er bare den politiske debatten, ikke sant? Sånn at det vil komme forslag om ulike innretninger på ting. Men det jeg gjør i notatet er jo å se på hva vet man fra forskning fra andre land der det er egenbetaling, og jeg vil i hvert fall karakterisere det som en måte å gamble med like muligheter til utdanning og innføre økt grad av betaling. Altså det er jo per definisjon nesten å koble inngangsbilletten til inntekt eller formuen til foreldrene dine. Vi har sett økt altså at skjevheten i hvem som begynner på universitet og høyskole har økt, både i USA veldig tydelig, men også i Canada for eksempel. Så. Er det en viktig diskusjon, Ingvild? Ja, det tenker jeg er enig med det Aksel sier, og vi har jo sett at økt skolepenger i Storbritannia blant annet har jo ført til at færre med arbeiderklassisk bakgrunn har høyere utdanning. Og vi har jo snakket mye om det at hvem som tar høyere utdanning handler veldig mye om foreldrene sin egen utdanningsbakgrunn. Men likevel så vet vi at det er mange tiltak som kan gjøre ting vondt verre i utdanningssystemet, og innenfor skolepenger er en av de kandidatene. Men også det en sentralisering av utdanningstilbudet. Norge har jo hatt et utdanningstilbud i Norge som har vært desentralisert, der du har hatt høyere utdanningsinstitusjoner over hele Norge. Og jeg kommer selv fra Namsos, som har hatt en høyskole. Nå er det et universitet, og det har liksom stått i fare for å bli nedlagt. Men det har jo vært en viktig institusjon i Namsos, for de i Namsos som ikke har lyst eller mulighet til å flytte fra Namsos. Så en sentralisering av utdanningstilbudet i Norge kan jo ganske ha effekter for dem som ikke da kan flytte på seg. Fordi at man kanskje fikk barn tidlig og har behov og mulighet til å få støtte fra familie rundt seg. Da. Og det er noe som jeg kjenner meg veldig igjen i, som en oppvekst i Namsos. Da. Og så vet vi også at segregering av boligmiljø er dårlig for utjevningstiltak i grunnskolen, og vi vet at studieavgift, vi vet også studentboliger, og studentboliger er et bra tiltak, så det er masse ting som kan gjøres for å gjøre bedre mer likt til utdanninger.
Kort kommentar til deg, Aksel. Ja, hvis jeg bare skal si helt kort om ting som overrasket meg litt når jeg jobbet med dette notatet, så var jo det ene at det er såpass tydelig reproduksjon av sosial ulikhet i utdanningssystemet, men en annen ting er at de geografiske forskjellene som var veldig tydelige før, de er ikke like tydelige lenger nå, og det er jo naturlig å peke på distriktsinstitusjoner som en del av det bildet. Vi må gå videre til kompetansereform, for vi skal rekke å snakke om det også. Fordi dette er jo, en ting er jo hvilken utdanning man tar i første runde, og så skal man jo gjerne lære mer i hele livet. Blir det mulig å skille klart mellom etter- og videreutdanning og grunnutdanning når vi går fremover, Ingvild? Jeg vil jo si at det er vanskelig, og særlig ledd av den debatten om skolepenger. Da, så ser vi at etter- og videreutdanning kan man ta skolepenger på. Og det har vi jo sett lenge i høyere utdanningsinstitusjoner, at man definerer programmer som etterutdanning, og med at du definerer det som etterutdanning, så kan du ta skolepenger. Og det er helt tilbake når jeg var aktiv i studentbevegelsen for sånn 10 år siden, begynner å bli en stund til, ja. Så husker jeg at studentrepresentanter rundt omkring på høyskolen, de rapporterte inn at her var det utdanningsinstitusjoner som la opp et mastergradsløp og kalte etterutdanning, og så kan man da sette skolepenger på. Så her er det skolepengespøkelse som kommer inn, og man har jo sånn lederutdannelse på BI, bare en sånn liten anekdote på det, for det koster sånn 90 000 å ta det på BI eller noe, ish, den duren. Og jeg synes bare en liten refleksjon på det, de underviser i en bok som heter Bollmann om Deal, om organisasjon og ledelse, og det er den nøyaktige de samme boka som jeg underviser på bachelor-nivå på organisasjons- og ledelse på universitetet. Det på Blindern. Sikkert litt ulik fokus på de to studiene. Vi har kanskje et litt mer teoretisk fokus. BI har kanskje et litt mer praktisk fokus. Men det er altså 90 000 i forskjell på å være med på de to programmene. Da. Så jeg tror det er litt vanskelig å skille. Og jeg tror også skolepengespøkelse her kan komme inn litt bakveien, som vi må være litt forsiktige med. Rune, er du bekymret for skolepengespøkelse? Ja, jeg er det også. Jeg tror vi må stå last og brast ved gratisprinsippet i høyere utdanning. Så det var en fin overgang du hadde der. Det tror jeg er viktig. Altså, du snakket om din bakgrunn. Min far er malersvenn, og min mor er sekretær. Jeg er den første i min familie lang tid tilbake som har høyere utdanning. Så jeg er takket meg evig lykkelig for at vi har lånekassa, at vi har gratisprinsippet. Det tror jeg er ekstremt viktig. Men samtidig så må vi ikke overdrive problemet heller. Jeg tror folk må få utnytte sine evner det er der de er gode og der de på en måte passer inn. Så jeg er kanskje mer bekymret for dette utenforskapet, ikke sant? At så mange ungdom, og da synes jeg notatet faktisk peker på noe veldig viktig, ikke sant? Det at det er barn av folk med lavere akademisk utdanning, eller utdanning i det hele tatt, som har større grad for å falle ut av videregående skole. Det synes jeg er et stort problem. Altså at vi står med en gruppe mennesker som faktisk ikke kommer gjennom noe som helst, som ikke får en sluttkompetanse, som ikke får et fagbrev, det tror jeg er et ekstremt stort samfunnsproblem som man må ta tak i. Og der tror jeg det er... Og da kan man selvfølgelig flikke på mekanismene, på virkemidlene, på lånekassa og liksom forskjellig. Men der må man inn med tidlig innsats. Man må inn med kanskje individuell oppfølging i løpet av skoleløpet. Og man må kanskje også se på nye ordninger som dette med utforskende skoleår og overgangen, vet jo hva Lied-utvalget peker på, er veldig problematisk, ikke sant? Du må sørge for at de som går videre inn i systemet faktisk er kvalifisert, og at de får den støtten for å bli kvalifisert til neste trinn. Så jeg tror det å hjelpe folk gjennom, og det vi ser også av forskningen, er at du ser veldig tidlig hvem som faktisk kommer til å få problemer i andre enden. Så dette med å snu liksom hjelpepyramiden i skolesystemet til å sette inn hjelpen tidlig fra barnehagen, tror jeg er ekstremt viktig. Altså. Men også over til når jeg først har ordet rett med kompetansereformen. Altså, gratisprinsippet er ekstremt viktig. Men jeg tror også, så er det også slik at det er kun 3% av de som er i arbeidsstokken i dag som kommer fra universitetene. Så de bidrar med 3% av den totale arbeidsstyrken. Så det vil si at 97% av de som faktisk jobber, de er i arbeidslivet allerede. Så det er klart at vi må ha en etter- og videreutdanningspolitikk som funker for de 97%. Hvis ikke så
så blir alle skadelidende ved at Norge ikke får en kompetent arbeidsstokk. Så jeg tror nok vi må se på modeller som gjør at vi kan innføre betalingsmodeller for de som allerede i arbeidslivet, og at universitetene nødt til å være med på den reisen. Det tror jeg blir helt nødvendig, men vi må holde på gratisprinsippet for den første utdanningen, det jeg helt enig i. Bare en kommentar på det, da, for jeg helt enig at vi må finne bedre løsninger og flere muligheter for livslang læring. Men likevel så vil jeg holde fast på gratisprinsippet. Jeg tror ikke løsningen her at vi finner nye betalingsløsninger innenfor høyere utdanningssystemet. Og for å forsvare høyere utdanningsinstitusjonene i dag, da, så ligger det veldig lite tilrettelagt finansiering fra staten at de skal ta inn studenter som ønsker seg etter videreutdanning. Dekanen på Matnatt på Universitetet i Oslo, han sier at 28% av de som starter på en bachelorgrad på Matnatt ønsker ikke å ta en hel grad. Men her er både skadelidende, de gjør det som etter videreutdanning, mange av de, men det er skadelidende både for Matnatt, for de får ikke finansiering for disse studentene som ikke produserer nok studiepoeng i løpet av året, og det er skadelidende for de studentene som tar etter ut videreutdanning, for at med nye finansieringsløsninger nå, så takker de en hel grad, og de får ikke nok studie- og stipend. Så jeg tenker at her blir det for lett å si sånn, bare innfør skolepenger og betalingsløp. Se heller på hvordan vi kan bedre til rettlegge, sånn at universitetene og høyskolene kan ta inn disse som ønsker etter- og videreutdanning i løpet av arbeidslivet. Du kan få en veldig kort. Ja, altså, jeg vet ikke om det var helt det jeg sa. Gratisprinsippet, ikke sant? Bachelor, master, hele løpet. Og så ser vi at det er en del faktisk, hvis vi ser på samordnet opptak, var det vel i fjor, så var aldersgruppen som tok informatikk på Universitetet i Oslo, da var aldersgruppen fra 25 til 30 større enn de fra 20 til 25. Det var det eneste studiet hvor det var var på en måte eldre studenter som kom inn, og de hadde en utdannelse fra før. For meg så tyder dette på, og så finner de ikke noe tilbud, fordi de er i jobb, de finner ikke noe etter- og videreutdannelsetilbud, så blir de nødt til å shoppe enkeltemner på bachelorstudiet. Og det gjør det vanskelig for universitetene å dimensjonere, ikke sant? Og de taper kanskje penger fordi de ikke får fullførte grader og slike ting. Så for meg så er det en indikasjon på at det er et marked for etter- og videreutdanning der. Og bedriftene i dag, de tar jo store deler av denne, holdt på å si, kostnaden selv, og de er villige til å ta denne kostnaden for å oppgradere og oppdatere sin kompetanse i sin egen arbeidsstokk. Så, og det markedet, det tror jeg ikke staten kan bære hvis vi skal overføre gratisprinsippet til alle som i arbeid i dag, og at de skal få gratis etter- og videreutdanning. Så tror jeg det blir en så stor utgift for staten at det tror jeg ikke er aktuelt. Man må huske på at universitetene får allerede en ganske raus overføring fra staten allerede hvis de også skal finansiere etter- og videreutdanning gratis. Julie, så tror jeg det blir for mye. Ja. Julia Bettemore, og jeg har lyst til å spørre deg. Det er jo sånn i høyere videreutdanning også, at de som har mest lønn, utdanning, stillingsprosent, får mest videreutdanning. Hva kan man gjøre med det? Nei, da må vi gjennomføre den store kompetansereformen som alle snakker om, men som det gjøres litt mindre med. Man må satse ordentlig på fagskoler og faghøyskoler, som jo tiltrekker seg en annen type studentgruppe enn universitetene og høyskolene. Man må finne nye løsninger, som både Ingvild og Rune er inne på, for å få universitetene og høyskolene mer on board på dette her. Blant annet så må det være mye lettere å ta den etter- og videreutdanningen du trenger på universitet- og høyskolesystemet, også hvis du ikke har studiespesialiserende i bunn. Ikke sant? Hvis, for eksempel er det sånn at jeg da, som har studiespesialiserende, er jo kvalifisert for å ta et hvilket som helst emne innen for eksempel sykepleierfaget, mens en person som jobber som helsefagarbeider i 20 år antagelig ikke er det. Og det er jo helt urimelig. Altså, personen som jobber helsefagarbeider er jo selvfølgelig vil både ha mer nytte av kunnskapen og egentlig ha mye bedre bakgrunn for å lære seg det. Så der må, altså det jobbes litt allerede med å gjøre de skottene mindre tette, men de må bli veldig mye mindre tette. Igjen, det vil jo også åpne denne sfæren for veldig mange, mange flere mennesker. Og så må vi gjøre noe med finansieringen. Jeg tror ikke svaret er mye mer egenbetaling, men vi kan jo ikke heller innføre gratisprinsippet for alt. Altså her må vi finne en pragmatisk mellom meg. Og her må også trepartssamarbeidet inn, ikke minst. Og ikke sant, arbeidstakere
må bidra med sin tid. Arbeidsgivere, bedrifter må bidra med både tid, men også å betale for enkelte studier. Men så må også staten og fellesskapet bidra med lærerløftet, som er et stort og viktig løft for lærere. Det kostet mellom 1,3 og 1,6 milliarder. Og det var veldig anvendte penger det, men det var tross alt bare for én yrkesgruppe. Mens det Markussen-utvalget, som har jobbet med etter- og videreutdanning for alle, de sikter seg også med å bruke mer sånn 1,3-1,6 milliarder for liksom alle. Og da tenker jeg at da vi alt for lite ambisiøse. Skal vi sikre etter- og videreutdanning for alle, så må vi bruke rett og slett mye mer penger enn i dag, og staten må være bidragsyter nummer én, selv om partene selvfølgelig også skal bidra. Vi skal snart gå videre til politikerne. Hvis dere er korte, så kan dere få komme med et forslag hver til hva politikerne burde gjøre for å sørge for at det finnes en god utdanning til alle hele livet. Rune først. Ja, jeg tar tråden fra Julie her. Jeg tror trepartssamarbeidet er viktig, og bedriftene på en måte investerer mye i arbeidstakerne sine i dag, og det kommer de til å gjøre også, men det er på en måte den delen av arbeidstakernes aktivitet som understøtter bedriftens kjerne, ikke sant? Og det som må det være. Men den delen som på en måte den gruppa som av de som har lavere grunnutdanning fra før av, de som har falt utenom, eller de som står i fare for å falle utenom, det tror jeg er den store gruppen og det store samfunnsproblemet her. Sånn. Så mitt råd til politikerne er at i den grad de skal bruke utrolig mye penger på kompetanse, så bør de bruke det på, holdt på å si, den gruppa med lave grunnleggende ferdigheter som står i fare for å falle ut, eller den ungdommen som allerede faktisk er falt ut. De må på en måte få inn på et kompetansespor, og de må få kvalifisering som gjør at de kommer inn i et arbeid og får en mer varig tilknytning til arbeid. Der tror jeg store kampen står om kompetanse. Den består i den delen av stigen, ikke hos master- og bachelorstudentene. Har du et godt råd til politikerne, Ingvild? Ja, jeg tenker først det er å sikre gratisprinsippet i utdanningssystemet i Norge, og hegne om det. Men også tenke at hvis man ønsker å utjevne sosiale forskjeller i Norge, i samfunnet, så er kanskje ikke utdanningssystemet det eneste eller det viktigste virkemidlet til det, men da skal man også lete andre steder. Aksel? Ja, hvis jeg skal snakke om livslang læring, jeg har mange gode råd til politikere, men hvis jeg skal snakke velge det viktigste. Hvis jeg skal snakke om livslang læring, så må man ha en kompetansereform som er skikkelig finansiert, og der kostnadene i så begrenset grad som mulig tas av individer, fordi det forsterker sosiale forskjeller. Og så tenker jeg det er en god idé med en livslang rett karriereveiledning, som både blir styrket i grunnopplæringen og gjennom resten av livet også. Mm. Julie? Satse ordentlig på fagskoler, sånn at det blir et likeverdig alternativ til den ordinære universitets- og høyskoleveien, som vil gjøre det mer attraktivt for ungdom å søke på yrkesfag, og som ikke minst vil gi norsk arbeidsliv den oppdaterte kompetansen det trenger gjennom hele folks yrkesliv. Tusen takk. Takk til dere. Gi dem en applaus. Så skal jeg bli sittende og få ønske velkommen til Mathilde Tybring-Gjedde, som bare skal få på seg en mikrofon, og Torstein Tvedt Solberg, stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet, Solfrid Lerbrekk, stortingsrepresentant for SV. Har vi en stol for mye, så kanskje du må komme litt nærmere, Torstein. Sett deg her, du. Det blir så kjedelig for meg å ha sånn tom stol ved siden av meg. Ja, vi har fått noen råd fra ekspertene. Jeg tenkte vi skulle begynne med grunnutdanningen. Mathilde, hvorfor har vi ikke klart å utjevne de sosiale forskjellene i utdanningssystemet vårt? Ja, det er et... Hører du meg? Ja. Ja, det er et godt spørsmål. Jeg vil egentlig starte med å snakke litt... Jeg er veldig uenig med Ingvild som var her nå og sa at skolesystemet ikke er det viktigste eller skal trekkes frem for å utjevne sosiale forskjeller. Jeg mener å svare tvert imot at de skolene som lykkes i dag, og ja, det er forskjeller mellom skoler, de klarer jo nettopp
og utjevne sosiale forskjeller i den forstand at bakgrunnen til dine foreldre ikke har like mye å si for hva slags karakterer du har når du går ut av ungdomsskolen. For det er egentlig det som er det store spørsmålet. Det er ikke nødvendigvis om man starter på høyere utdanning eller ei, men det er jo hvilke reelle muligheter har du til å for eksempel klare å fullføre videregående, eller klare å da ta et fritt valg i størst mulig grad i hva du har lyst til å studere eller bli. Og der ser man jo at de som får vedtak om spesialundervisning i dag, domineres av barn som har foreldre med lav utdanning. Man ser det på karakterer man får på ungdomsskolen. At kunnskapshullene, altså at man har falt fra, starter veldig tidlig og forplanter seg gjennom skoleløpet. Sånn at jeg synes det er viktig å snakke om ikke bare symptomene, men faktisk også årsakene. Og det er jo det skyldes. Det skyldes at man har manglet mestringsfølelse tidlig i skolen, og at man ikke har blitt fått den hjelpen man trenger tilpasset godt nok. Så hvis jeg skal trekke frem hva som jeg tror kanskje er de tre hovedårsakene til at vi ikke får det til i dag, jeg tror det ene, det er helt åpenbart manglende tidlig innsats, manglende fokus på de grunnleggende ferdighetene som man skal mestre tidlig. Jeg mener vi har for en spesialundervisning som fungerer for ekskluderende. Vi har en spesialundervisning der enkelte elever som faller litt utenfor A4-normen veldig raskt blitt ut av klasserommet og får oppfølging av ufaglærte. Så kompetansen er ikke nær barna som trenger det mest. Og så mener jeg nok også at det er veldig mange kommuner som er ganske inaktive skoleeiere, som ikke har åpnet om resultater og følger opp resultater over tid for å sikre at de skolene som har større utfordringer får kompetanseheving, får kurs, får oppfølging. Og jeg vil trekke frem de tre som er hovedgrunnene til at noen skoler greier det, og noen skoler greier det ikke. For der er det også store forskjeller. Torstein, hvorfor har vi ikke fått det til? Hva skal du gjøre? Ja, ikke sant? Nei, jeg er enig, det er et stort, viktig spørsmål. Og i forhold til den diskusjonen som har vært, så tenker jeg det ene må liksom erkjenne også, er jo at det har vært noen enorme løft. Og jeg tror at en av utfordringene kanskje ligger der, for det vi har gjort til nå i Norge er jo å rigge et helt fantastisk utdanningssystem, tatt noen enorme løft, og har passet på at alle har rett til utdanning, og på en måte hele dette løpet da, med, til og med til doktorgrad, og at det er gratis. Og jeg tror enkelt sagt da, at det løftet også hadde nok litt gått på bekostning av på en måte alle de små grepene som vi nå må gjøre foran oss for å få til i større grad utjevningen. For i de store løftene så er det kanskje det vi ikke har klart nok. For når alle rapporter en ser på, så er jo det store fallittet med utdanningssystemet vårt nå, at det var målet, men ikke stor nok har klart med de grepene som har gjort, og utjevne mer. Og da er jeg enig i beskrivelsen av at det er jo ikke på en måte det er ikke folket som er problemet, det er ikke foreldrene de som er problemet, men det er liksom systemet som er problemet. Og det kommer heller ikke til å være enkelt å gjøre de grepene som ligger, på en måte må ligge foran oss. Jeg har også tre punkter. Det er tre litt andre punkter enn Mathilde. Men det vi er litt enige i er dette med tidlig innsats. Og at det må bli mye bedre, overgangen fra barnehage til skole. Det andre, som jeg nesten mener er enda viktigere, er en mer praktisk skole. Vi har sett en enorm forskyvning bare de siste årene på en mer teoretisk skole, som er mer opptatt av måling og styring. Derfor er jeg direkte uenig med Mathilde, som er mer opptatt av å ha mer måling og mer styring på den måten, for det tror jeg ikke er bra, men vi må legge til rette for at den er mer praktisk. En skole som treffer alle typer elever. Nå er det for skolsk, og det treffer ikke alle. Og så mener jeg at vi må få på plass og få tak i flere lærere. Det er en enorm lærermangel i skolen, og grunnen til det som Mathilde peker på med spesialundervisning, grunnen til at det blir så skjevt, er jo også at 50% av de som får spesialundervisning av ukvalifiserte. Det har vært en dobling i antall ukvalifiserte lærere som underviser i norsk klasserom under denne Høyre- og FAP-regjeringen, og den på en måte grafen går bare oppover, og på grunn av den økende lærermangelen, og på grunn av de politiske grepene som regjeringen har gjort, så vil jo andelen ukvalifiserte bare øke. Altså det gjørs ingen grep nå for at det skal snus. Mathilde har lyst til å svare på det, men jeg har lyst til å slippe til Solfrid først, og så kanskje bevege oss litt opp i aldersgruppene. Vi snakket om i sted at det er skjev rekruttering til høyere utdanning, men også til fagutdanning, og hele på en måte livsvalgene man gjør da, når man er ferdig med den obligatoriske grunnskolen, er skjev. Hva kan vi gjøre for at sosial bakgrunn blir mindre viktig i yrkesvalg, Solfrid?
Jeg mener at det ganske mange ting vi kan gjøre. Et av de største problemene som kanskje er vanskeligst å gjøre noe med, det er rett og slett foreldrene som forventer for mye. Det er veldig mange foreldre som har akademisk utdannelse selv, som ser det på som et relativt stort nederlag hvis ungene deres velger yrkesfag og en praktisk bakgrunn. Og sånn burde det absolutt ikke være. Og det er et problem som er veldig sånn mangfoldig. Med for stor rekruttering til studspes, mener jeg. 50% av de som begynner på videregående skole i dag, begynner på studspes. Det er alt for mye. Jeg mener i mye større grad at det er de som skal bli sykepleiere eller ingeniører, eller barnehagelærer, og barnevernspedagoger, i mye større grad burde komme fra et praktisk utdanningsvalg i utgangspunktet. Så det er et problem. Det er også et problem at vi har et grunnskoleløp som i for liten grad fanger opp forskjeller, og da må vi helt klart gjøre mye med spesialundervisning og sånn. Det er mye godt som er blitt sagt allerede, men også lekse. Det er en forskjellsmaskin. Og at skoledagen ikke er nok praktisk og variert. Det er ikke nok muligheter, hverken i barnehagen, barneskolen eller ungdomsskolen, til å få leke med elektrikerfaget, leke med byggfag eller togførerfaget. Det er for lite testing og utprøving, og det er også for med bygget ungene ikke nok opp til å kunne stole på sine egne valg og sine egne ønsker om hva de vil bli. Vi lar de i for stor grad bli påvirket av samfunnet rundt, og de voksne spesielt. Mathilde? Ja, det er flere ting jeg kunne kommentert. Altså, bare for å si det først, jeg er veldig for en mer praktisk variert skole, dersom det gjør at elevene lærer mer. Og det er det vel ingen som tviler. Jeg er jo ikke så opptatt av å detaljstyre hvordan lærerne underviser. Jeg er snarere tvert imot opptatt av å være sikker på at elevene har lært det grunnleggende man trenger for å kunne mestre skoleløpet. Og det er den motsetningen man setter mellom testing og kartlegging og praktisk undervisning, synes jeg er veldig merkelig. For det er jo ingen som kommer til å pålegge skolene og skulle drive med teoretisk puggeundervisning bare for at man skal lære å lese. Så det er tvert imot. Jeg tror barn lærer å lese ved svært mange ulike måter. Og det mener jeg det skal være lærernes pedagogiske skjønn som skal avgjøre. Men jeg er opptatt av at de lærer å lese. Og det som er utfordringen her er jo snarere tvert imot i skoleløpet, at man ser at det er noen som faller etter, og de forskjellene forplanter seg. Og jeg mener nok at en av årsakene til det også er at vi har i norsk skole ganske lave forventninger til visse elever. Vi har lavere forventninger til gutter enn jentene, det har vi mye dokumentasjon på. Vi har også lavere forventninger til elever som får vedtak om spesialundervisning. Vi forventer altså mindre av hva de skal mestre og klare. Og det tror jeg også har en påvirkning. Så må jeg bare si at dette med lærere, nå har vi økt den største lærertettheten i norsk skole på 10 år. Vi har, det er sikkert 3-4% andel som er ukvalifiserte av timene. Det må vi helt åpenbart jobbe med. Derfor er det rekordmange som søker seg til lærerhøyskolen. Men jeg må si at det handler ikke bare om antall lærere i skolen. Du har noen skoler som har veldig høy lærertetthet, men må likevel ha for svak ledelse, for lite kompetanseheving og for lite oppfølging av skolene. Så det er kvalitet i skolen er kanskje det mest avgjørende for å utjevne sosiale forskjeller, og jeg synes av og til at det er noe også i notatet som vi fikk i dag, som mangler litt, at man heller må diskutere hva er innholdet i den undervisningen elevene får, og hva er samarbeidet med PP-tjenesten for å få flere folk med spesialpedagogisk inn i skolen, hvordan er overgangen til videregående, finnes alternative løp for de som trenger å lære på andre typer måter. Altså, jeg tror det blir for enkelt å si at det er antall lærere, selv om jeg selvfølgelig er glad for at vi har fått 3000 flere lærere bare de siste årene. Du pådrer deg 2 replikker. De må være raske, så vi også får snakket om kompetansereform. Ja, altså, nå tror jeg vi er inne på en måte egentlig det som er kjernen i altså, kampen og forskjellene, de politiske forskjellene om hvordan skolen skal være fremover i forskjellen mellom det praktiske og det teoretiske. For altså, Mathilde og Høyre-regjeringen er flinke på festtalene om at skolen skal være mer praktisk, men gjør
i alle sine viktigste politiske grep det motsatte. Altså alle de politiske grepene denne regjeringen har gjort har forsterket det at det blir mer teoretisk og egentlig mer måling og styring. For eksempel avskiltningen med tilbakevirkende kraft, for eksempel innføringen av 4 krav i matte. Det er ting som gjør at du ikke får flere. Altså, vi har jo lagt opp i våre budsjetter for eksempel til at den skal ha mer etter- og videreutdanning i klasseledelse, noe du etterspør. Mens dere bruker 1,6 milliarder, eller 1,5 blir det neste år, på norsk, engelsk og matte. Altså kun det teoretiske. Og jeg er veldig opptatt av at det må tas fra liksom de store festtallene og ned til å bli mer praktisk. Og nå har vi kommer til å få en kjempemulighet foran oss, for vi får en stortingsmelding om spesialundervisningen. Jeg tviler på at denne regjeringen med sitt blikk kommer til å tørre å gjøre de nødvendige grepene for å endre den spesialundervisningen, sånn at den treffer elevene mer, for det har de i hvert fall ikke klart å vise. Solfrid. Altså, bare for å eksemplifisere litt, jeg er også veldig opptatt av at alle ungene skal lære å lese, og det gjør de i veldig stor grad i dag, men det er for stor forskjell på ungene. Det er ikke alle unger som er klar for å være veldig dyktige lesere når de går i første klasse. Noen er klar for å bli veldig gode til å lese når de går i andre og tredje klasse, og så er de heller klar for andre ting. Tall og bygging kanskje i første klasse. Altså, og når du skal måle og teste såpass mye som gjørs i skolen i dag, hele tiden, og der hvor målene ikke er innfridd hvis ikke alle førsteklassinger kan lese. Dette er bare eksempler da, på hvordan jeg mener systemet er litt feil innrettet. Men det er det der målesystemet og den måten å tenke på er for dominerende. Jeg tenker at vi må ha flere folk inn i skolen, sånn at hver elev får tettere oppfølging til der de er klar for å lære når de er klar for det. Jeg lover å invitere dere alle tilbake til en debatt om skole. Men vi har bare 10 minutter igjen, og jeg må spørre dere om etter- og videreutdanning og kompetansereform. Fordi vi snakket om skolepenger i høyere utdanning. Jeg vil gjerne høre hva dere tenker om hvor vi er på vei der, og også hvordan vi skal håndtere dette gratisprinsippet når alle skal lære hele livet, Mathilde. Ja, det er jo det store spørsmålet, hvem skal betale? Jeg mener jo at her har du 3 ting. Man kan støtte bedrifter og arbeidsgivere i å investere i etter- og videreutdanning. Man kan støtte den enkelte gjennom for eksempel Lånekassen. Og man kan støtte universitetene og høyskolene og fagskolene. Og så har jeg ment at man må differensiere litt. Jeg mener at for veldig mange yrkesgrupper som har høyere utdanning, de som i dag dominerer, de som tar videreutdanning, så er det viktig at det er et godt, relevant, fleksibelt, kort tilbud som tilbys av UH-sektoren. Mens der hvor jeg er villig til å ta mer av regningen i form av både lånekassestøtte og at det skal være gratis, det er for de yrkesgruppene og for de utdanningsgruppene som vi vet kommer til å oppleve den største omstillingen, og som kommer til å i større grad kunne miste jobben sin når det skjer store endringer. Så foreløpig så har vi innenfor noen type fagarbeidere, men også særlig de uten fullført videregående opplæring, ment at det er der man skal sette inn støte. Og jeg synes jo det er et litt en paradoks i Norge, at i dag kan du ta veldig mange bachelorgrader, men du kan ikke ta et fagbrev nummer 2. Og det er begrensning på fullføring av videregående, hva slags støtte man får da. Så det er liksom 2 ting som kommer til å være viktige. Det ene er at man fortsetter med det vi har startet med, bransjeprogram, som er et spleiselag med 3 partene, hvor man for eksempel går inn i den kommunale helse- og omsorgssektoren og sier, hva er utfordringen her? Hva er det man trenger? Er det kortere kurs? Er det videreutdanning? Og så tilbyr man det. Og så er det den andre gruppen, som er de som ikke har fullført videregående, som jeg mener at vi må ta enda større grep for. Vi startet i fjor med fagbrev på jobb, altså muligheten for folk som står i jobb, og likevel få fagbrev gjennom kortere liksom, trappetrinn for å fullføre. Jeg har veldig tro på sånne typer modeller, slik at flere skal oppleve at de får den faglige ballasten og det formelle fagbrevet som vi vet kommer til å være viktig for å kunne stå i jobb lenger. Så det er litt sånn, hvor skal du bruke de store pengene i årene fremover? Og jeg mener man skal prioritere det på den gruppen som er helt avgjørende for å bli inkludert, for at samfunnslivet skal opprettholdes.
Er gratisprinsippet under press, Torstein? Ja, nei, og på spørsmålet om hvem skal betale, er veldig enkelt for oss på venstresiden. Det er jo alltid staten, og det er det her også. Nei, men jeg er jo også bekymret for noe av det som på en måte beskrives i den forrige debatten. For jeg synes jo at altså på etter- og videreutdanning så vokser det jo fram allerede nå noen ganske store forskjeller. Det var et eksempel her oppe med en sånn MBA på BI. Jeg sjekket, den koster ikke 90 000, den koster 290 000. Og det som en også vet er at de som ofte tar den, er ledere allerede i næringslivet, og får den sponset av jobben. Så alle de som, det jeg mener som på en måte vokser frem, at de som får etter- og videreutdanning nå, er litt i på en måte høyutdanningsgruppene, som allerede får det sponset av på en måte jobben. Men de som kanskje trenger det mest, altså alltid fra fagarbeidere, men også liksom sykepleiere og lærere, liksom de type tingene, de må legge inn en enda større egeninnsats. Og det er, i hvert fall eksempel på Rosenberg Verft i forrige uke, der er det sånn at hvis du skal ta et ekstra fagbrev, så legger jobben til rette for det, men det krever en større egeninnsats av den enkelte. Så jeg er enig i at det er der vi må se hvordan kan en legge til rette for gode ordninger som treffer flere. Den modellen som har fått det på lærere, litt som det ble snakket her oppe, den er jo kjempedyr. Den koster ikke 1,6 milliarder totalt, den koster det hvert eneste år, bare for lærerne, som kanskje tar akkurat den samme modellen og på en måte spre ut. Så derfor har Arbeiderpartiet sagt at vi ønsker en kompetansereform, og det viktigste i den er egentlig det samme grepet som vi gjorde på videregående i sin tid, at den legger opp til at alle har en individuell rett til å få etter- og videreutdanning gjennom hele på en måte, i livslang læring. Da. Og at vi da må legge opp til et system som kan gi det, uten at kostnaden legges på individet. Så individet skal ha retten, men ikke på en måte pålegges kostnaden. Og da er jeg liksom litt bekymret for den retningen som regjeringen tar. Altså jeg synes det er spennende at Lånekassen nå skal være for voksne, men det vil jo bare forsterke de samme forskjellene som på en måte jeg beskrev, at de som har de høyeste utdanningene og de høyeste lønningene kan takle og ta et utdanningsløp som gir mer lån, som på en måte blir en investering som vi får tilbakebetalt. Det er ikke like lett for alle yrkesgrupper, så derfor er jeg redd for at det blir liksom eneste løsning. Tenker du, Solfrid, det åpnes jo for en viss grad av egenbetaling når alle skal lære hele livet. Er det et slippery slope? Hvordan skal vi sørge for at de som har minst også får? Ja, jeg mener da at det er en skummel vei å gå. Jeg er jo absolutt opptatt av at det er mest mulig av utdanningssystemet som er ment til å kunne treffe alle, og som tilrettelegges fra staten og på det bredere planen, skal være gratis i aller høyeste grad. Det er kanskje ikke helt den veien vi er på vei, men når vi snakker om etter- og videreutdanning, så er det veldig mye bra som er sagt, og vi har jo våre tanker. Jeg skal ikke gjenta alle de lure tingene som vi kan gjøre, men jeg synes at eller jeg stiller spørsmål med hvordan vi definerer etter- og videreutdanning. Fordi at i arbeidslivet i dag så skjer det allerede veldig mye etter- og videreutdanning som jeg ikke egentlig tror er så lett å finne på noen statistikk. Hvis du er elektriker og har jobbet som elektriker i 15 år, så er du sannsynligvis også deltatt på en 10-15 kurs, og ganske mange kursdager som hverken gir studiepoeng eller står i noen register noen plass, men du kan helt ekstremt mye. Og da har du også øvd, eller du har på en måte forbedret din elektrikerkompetanse med 30 000 timer praktisk øving. Du kan kjempe mye da. Du kan minst like mye som en elektroingeniør. Du kan det bare på en annen måte. Og den etter- og videreutdanningen skjer i de fleste fagbrev, vil jeg si, i etablerte bedrifter, spesielt kanskje der det er høy organisasjonsgrad. Men der det mangler, det er i de yrkene der hvor du blir kastet inn hvis du ikke har gjennomført noen utdanning. Da. Der er det ikke like stor grad av etter- og videreutdanning. Og jeg tenker at vi må sette inn litt krefter der. Vi skal gå inn for landing, flere har bedt om ordet, men vi skal gjøre det samme som sist. Dere får siste sjanse til å si det dere tenker er det aller viktigste. Vi begynner med deg, Mathilde.
Ja, så først, for å ta det siste temaet først, det helt åpenbart at vi kommer til å måtte ha flere bransjeprogram og bygge på styrkene ved trepartssamarbeidet for å klare en kompetansereform. Jeg mener at lånekassen, det at vi gjør noen endringer nå, at det er mulig å ta mer lån, det er jo bare en sikkerhetsventil for de som ønsker å ta mer utdanning, men hovedvekten i kompetansereformen kommer til å være at det er partene som går sammen og utvikler og etterspør tilbud for de som står i arbeid. Og så mener jeg at de store pengene skal brukes inn mot de som mangler helt grunnleggende ferdigheter og de som trenger å få fullført videregående. Når det kommer til å utjevne sosiale forskjeller generelt gjennom skoleløpet, så mener jeg at jeg må svare på dette her med testing i første klasse, for jeg synes det er bare et godt eksempel. Du har én kartleggingsprøve i slutten av første klasse, og den avdekker kun de 20% elevene som har helt svakest leseforståelse for å skjønne hvem som har lese- og skrivevansker. Det vil si Norge er veldig for å ha den kartleggingen. Det er alt vi gjør. Ikke sant? Igjen, det handler ikke om kartlegging. Jeg er ganske uinteressert i kartleggingen i seg selv. Jeg er opptatt av at man gjennom skoleløpet følger opp de elevene som sliter og henger etter, slik at ikke kunnskapshullene forstørrer seg. Og så kan selvfølgelig oppfølging av dem være praktisk, mer praktisk undervisning. Ikke sant? Det er jo, jeg er veldig positiv til at skolene og lærerne har større handlingsrom til å variere og praksisrette undervisningen, fordi jeg tror at flere elever lærer av det. Men det viktigste er at de lærer, og at man faktisk sikrer at det ikke er 10.000 barn som går ut av ungdomsskolen uten å mestre helt grunnleggende norsk og matte. Fordi at det, mener jeg, er kanskje et av de største hindrene for sosial utjevning i norsk skole, og for at alle får like muligheter. Solfrid. Hva jeg vil gjøre mest av først? Hva vil du, hvis du skal redusere de sosiale forskjellene i utdanningssystemet, hva er det viktigste grepet da? Jeg tror vi kan jeg kan ta en liste på tre ting da. Vi må ha en mye mer praktisk og variert utdanning helt ifra starten av for at alle skal bli fanget opp. Og så må vi slutte med hjemmelekse som er en forskjellsmaskin når det kommer til gjennomføring. Og så tror jeg vi må gjøre noe med arbeidslivet som har mye å si for status. For det er jo klart at hvis du har en onkel som er tømrer, som kommer i familieselskapet og sier at jeg er så møklig av alle de polakkene på jobb, så hjelper ikke det. Eller det trygger ikke ungdommene til å velge byggfag. Da. Så det er ikke bare utdanningssystemet som har noe å si for de sosiale forskjellene i hva ungdommene velger. Torstein? Ja, først et lite poeng på det som Solfrid sa, for jeg er jo veldig enig i at en verdsetter utdanning veldig ulikt i arbeidslivet. Så en av de viktigste grepene jeg tror vi gjør, selvfølgelig sammen med partene, er jo å passe på at de tingene som Solfrid beskriver også reflekteres i lønn. Og så, ikke for å gjøre det til en skoledebatt, du har lovt nå at vi får lov til å komme tilbake og ta en ren det gjør vi veldig, veldig, veldig gjerne. Men, jeg mener, som sagt, at den store kampen egentlig står mellom om vi skal klare å få til en mer praktisk skole, eller den veldig teoretiske, sånn som Høyre sier, har fått det. Og et eksempel på det igjen er fagfornyelsen som nå skal gjøre. En enorm endring av norsk skole. Da tar en ikke tak i eksamene og vurderingssystemene. Da har en et eget utvalg som skal jobbe med nå, som skal konkludere etter fagfornyelsen innført i skolen. Og alle lærerne sier det samme, at vurderingene, eksamene og de type tingene er kanskje noe av det viktigste da, for oss å klare å bryte litt opp i det veldig teoretiske og det på en måte styrte som lærerne må ha. Og så til spørsmålet. Jeg vil ta tre ting. Altså, kompetansereform er kjempeviktig. Med partene beskrev litt hva det skal være. Det andre mener jeg også er å rigge hele UH-sektoren annerledes. Der er det alt for gradsrettet. Det forrige panelet var litt inne på det. Det er det med politikerne egentlig som har ansvar for at den utviklingen har gått i den retningen. At det er liksom bachelorgraden og mastergradene som blir hovedfokuset, ikke de kortere kursene som vil være mer tilgjengelige for livslange løp. Og det siste da, selvfølgelig den mer praktiske skolen. Og da mener jeg at det er lett at når en snakker om praktisk, så tenker en på mer sløyd på barneskolen, men jeg mener det er like viktig at vi får til det på universitetene, at ingeniørutdanningen har mer praksis og er mer ute i det faktiske arbeidslivet enn å bli for på en måte teoretisk og bare sitte på en måte på skolebenken, så det må gjøres for hele løpet. Et ja-nei-spørsmål helt til slutt, fordi rapporten som er gitt ut handler jo også om spørsmålet skolepenger i høyere utdanning. Skal vi ha det, Mathilde, ja eller nei?
Nei. Solfrid. Helt uaktuelt. Tusen takk. Da fikk vi oppklart det også. Hjertelig takk for at alle dere kom. Takk til panelet. Og så ses vi igjen og snakker om skole en annen gang.